Hva er det som skjer? Jo, Abraham måtte lystre Sara. Så det er av og til vi mannfolk må høre på kona. Og hva skjer? Når Abraham lesser på muldyret med vann og mat, og han da tar Ismael og klemmer han, omfavner han og tar farvel, det var smertefullt for Abraham. Hva skjedde med Ismael den dagen han reiste fra farsønnen? Den dagen mistet han brorsønnen Isak. Den dagen mistet han farsønnen Abraham. Den dagen mistet Ismael sin fars Gud. Forstår vi det? Vi må også skjønne noe av den arabiske verdens fortvilelse. Og i dag er det et rop i den arabiske og muslimske verden. Sett mitt folk fri fra islam, som holder dette folket i mørket. Sett mitt folk fri fra forkastelse, for den arabiske og den muslimske verden opplever at de er forkastet. Og det å være forkastet, det er en fryktelig situasjon. Noen kan oppleve at de er forkastet av far, eller forkastet av mor, eller forkastet av søsken. Det er en fortvilet situasjon. Hvem er det som kan hjelpe med forkastelse? Jo, det er han som ble forkastet av sine egne, Jesus Kristus. Og så er det et annet rop: sett mitt folk fri fra slaveri. Og da vil jeg si til deg: Isak og Ismael var vekke fra hverandre i mange år. Når tid kom Isak og Ismael sammen, det gjorde de. Du leste det første Mosebok 25, vers 9. Når Abraham døde, da kom de sammen for å begrave sin far. Hør, det var døden som forente dem. Hva er det et bilde på? Jo, det er et bilde på det som skjedde på Golgata kors. Hva skjedde der på Golgata kors? Jo, der gjorde Gud jøde og hedning til ett. Han brøt ned gjerdet som skilte dem. Han drepte fiendskapet, og så kom han og forkynte fred. Så løsningen i Midtøsten er det midterste kors, og det som skjedde der, det korset er tom, og graven er tom. Og han står opp, og han lever. Og det er Jesus som er redningen i Midtøsten, og det er han som er redningen i Norge. Amen. Og da er det viktig at vi forstår den tiden vi i dag er inne i, så vi forstår at det ikke er tid til å sove, men det er tid til å være fullt våken. Må Herren hjelpe oss. Amen. Og så vil jeg avslutte med det skriftstedet vi begynte med. Og det er nå han sagt i kveld, det var en liten innledning, så vi kunne hatt mange timer. Men nå skal jeg avslutte med det vi begynte å lese. Og der står det fra Peter: Dess faste har vi det profetiske ord som dere gjør vil jakte på. Det er som en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram. Og hør hva det står: og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Hvem er deres hjerter? Morgenstjernen, altså Jesus, det lyset har jo gått opp i våre hjerter. Men så skal det gå opp i deres hjerter. Hvem er deres hjerter? Det er jødene. Og dagen kommer hvor jødene skal få se som nasjon at han også er deres frelser. I dag så frelses jøder enkeltvis. Og det som har skjedd i Israel de 10 siste årene, aldri har så mange jøder blitt frelst. Det som skjer i dag i mange av de arabiske og muslimske landene, aldri har så mange muslimer vendt seg til Jesus og bli frelst. Tror du vi lever i spennende tider? Det skal jeg love deg. Det er ikke tid til å sove, men det er tid til å være fullt våken. Og Gud velsigne deg. Herre, vi takker deg. Du vil hjelpe oss, og at vi forstår den tid vi er i. Og at ikke vi sover likegyldig, men vi er fullt våken. Så ber jeg, Herre, at du vil gi nåde over arbeid som drives her på menighetssenteret, over vennene som er samlet her. Kommer kanskje fra litt forskjellige steder. Velsign hver åkertek som er representert, Herre.
At vi gir akt på det profetiske ord. At vi forstår tiden. At vi tyder noe av tidens tegn og ser at vi nærmer oss en avslutning. Da er det godt å vite, Herre, vi er ikke på vei mot en begravelse, men vi er på vei mot en oppstandelse. Vi er ikke på vei mot en undergang, men vi er på vei mot en hemmelig overgang. En dag skal vi se deg som du er, og vi bare ber, Herre, at du skal gi nåde, at vi får mange med oss, og at mange hjem her i Vikersund står tomme den dagen du har hentet dine. Herre, vi ber, la din hellige ånd gå på husbesøk og hjertebesøk og tale til mennesker. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen.